Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en splitter ny serie her på min kanal. Dette er faktisk Banjo-Kazooie, som er et spill som jeg spilte ganske mye i min barndom, og som jeg er da egentlig ganske glad i. Det her er liksom litt charm da, det her er jo titelscreen, der man velger save, egentlig, eller... Jeg vet ikke, jeg pleier å gå for nummer tre, så jeg gjør det nå også, bare fordi han sitter og gamer, så pleide det å være min fil, jeg vet ikke. Nå starter vi her. Det er faktisk litt grann skummelt. Wow, Grimtilda Slayer. Det er for skummelt, jeg tør nesten ikke å spille dette spillet her, altså. Ikke inn døra, ikke inn døra! Jævlig bra at Ludvig var over teksta. Beklager at jeg er over teksta, folkens. Altså, selve meg er over denne teksta her. Det skal jeg få flyttet på til neste episode, så beklager det. Hvis dere virkelig vil se denne introen her, så finnes den på YouTube, liksom. Jeg kan sikkert linke til introen nede i beskrivelsen, så hvis du vil sjekke ut introen her, så kan dere bare søke det opp selv også. Hvis ikke dere er late, da. Vet du hva? Jeg gidder ikke å ta den nede i description allikevel, fordi jeg er lat. Jeg vil ikke at dere skal bli som meg og bli lat, så finn den opp selv. Søk det opp selv, mener jeg. Men, ja, basically det de sier er at Tuti er den fineste, eller peneste jenta i verden. Og det liker ikke Gruntilda. Det er basically det som skjer. Og Gruntilda klikker. Det der er altså Tuti, som er, eller... Ja, det er søstra til Banjo, som er hovedpersonen han man styrer i spillet. Og der bor Banjo, da, i det... Og det er Buttles. Lille mullvarpen. Buttles. Det er så koselig. Det er så utrolig koselig. Hi there, Tuti. What are you going to do today? When my big lazy brother wakes up, we're going on an adventure. Så vi skal på et eventyr når broren våkner, sa hun da. Og der ligger Banjo. Han ligger og sover. Han er litt lat. Kazooie er våken. Woke up. Jeg vil gå på et eventyr, jeg også, sier Kazooie. Hvis Tuti tror at hun er penere enn meg, så stjer det hennes utseende og gjør henne stygg, da, sier hun. Er det broren din? Hvor, Mr. Mullvarp? Jeg kan ikke se ham. Der oppe i himmelen. Jeg tror ikke det. Hvorfor det? Eller hvordan det? Kom til meg, lille pene. Snart skal du bli stygg, sier hun, basically. Og så er det litt sånn fight. La meg gå, din stygge gamle heks. Ikke klor og bit, lille bjørn. Du blir større etter at med undertøy, jeg vet ikke. Ok. Dette er ikke bra, dette her er ikke bra. Banjo, våkne opp din lating. Sier Kazooie. Eller så er det ikke lating, da, jeg la på det. Åh, hva er det for noe, Kazooie? La oss komme oss ut, det er trøbbel. Så her starter vi, det er altså vår søte lille bjørn. Det her er Banjo. Er han ikke kjart? Wow, jeg kan ingen moves enda. Men det tror jeg er normalt. Fordi jeg må gå bort hit. Jeg tror jeg skal ta tutorial. Du kan velge mellom å skippe tutorial eller å ha tutorial. Hør her, jeg er Buttles. Jeg er Banjo, og dette her er min kompis Kazooie. Bra, du har en rar utseende på kompisen din der. Ser bedre ut enn deg, brillegutt. Hva var all den lyden her ute, og hvor er min søster? Den stygge heksen Gruntilda tok henne.
Rona nerd. Vi skal få tilbake. Hvor var det hun gikk hen? Hun fløy opp I sin... Hva faen? Mountain. Det står et stille fjellleir. Jeg klarer ikke å oversette så fort I dag. Press A if you want me to teach you some basic moves and press B if you think you're already good enough. Ja, jeg tenker at vi tar tutorial I dag, fordi jeg spiller det her for... jeg vet ikke hvor mange ganger jeg faktisk har spilt spillet, men jeg har spilt det en god del ganger dette spillet her sånn, og jeg kan det på en måte ut og inn. Men jeg sier YOLO, fordi jeg har egentlig litt grann lyst til å ta tutorial da, for å egentlig få et komplett gameplay av spillet, så gjør jeg det. Nå har vi battles igjen. Her noen hjemme. Hallo igjen. La oss starte med kamerakontrollene. De på de yellow C-buttons. Jeg spiller da med en Xbox-kontroller. Så det her C-buttons for meg I dag. Så den stikken altså. Men sen, en Nintendo 64-kontroller ser jo veldig spesiell ut I forhold til denne her. Xbox-kontrolleren. Yes. Og det kamerakontrollene som vi lærte her, og det basically bare skyve sånn her. Det det vi lærte. Og det, du må faktisk gå ut og lære ting. Du får ikke lov til å bevege kamera før du har gått dit. Det veldig teit. Hva har hørt mullvarpering og hopping? Mer enn deg! Trykk A for å hoppe, og trykk inn igjen for å hoppe høyere. Så nå kan vi hoppe. Yeah. Kom igjen, fjær. Du kan gi han en liten... Du kan gi han litt hjelp. Hopp, og trykk A igjen for å dobbelt hoppe. Ja, det sant. Det var det. Vi klare til å gå videre. Ikke før du lærer dette. Først må du stå sånn som dette. Og ha på seg stygge briller. Ok. Hei! Det var det. Det var alle hoppinga, ja. Bare fortsett å øve. Sånn. Ja. Den der trenger jeg. Hvis man samler alle de, det 6 stikk, og man sier gjerne, jeg en ekstra honningkubepist, få 6 av dem, og du får mer I liv, sånn, basically. Så det det den gjør, da. Samler du alle 6 sånne der, sånn, som I hver verden, så får du da et ekstra liv til Banjo, en ny honning camp. Det her oppe vi lærer å fighte, da. Ja, livet til Banjo honning, basically. Det på tide å lære Club Swipe. Hva det? Ok. Nei, den teksten her, altså. Ok, så han vil at vi skal fighte mot Gullerot-mannen. Så det bare fighte, sånn, bokser. Du skal helt rolig og trykke på B, så bokser man. Jeg vil også lære noe, sa Kazooie. Det bare Banjo som får lov til å lære ting, og det synes ikke Kazooie greit. Jeg vil lære å fly, sa Kazooie helt ut av det blod. Kazooie var litt sånn genial, men var litt sånn frekk innimellom. Oi, nå ruller vi ned I hjørnet her, da. Jeg skal rulle der, ja. Bullseye! En til. Stopp og rull. Jeg føler meg dårlig, sa Kazooie. Hun føler seg dårlig av alle rullinga, det skjønner jeg veldig godt. Try out the rat-a-tats, rap. Med å hoppe og trykke på B I lufta. Nå, hvor cobble-wobble? Det cobble-wobble, regner jeg med. Ikke dårlig fjærfjes. Gi meg en annen. Bog eyes, som da egentlig bare var en diss. Jeg vet ikke hva jeg skal oversette bog eyes til, så derfor oversetter jeg det ikke. Du har lært alle de basic angrepene nå.
ser deg senere, sa Markus. Og vi ser han senere. Vi skal bare gå til neste... Ah, dumme løk. Vi skal bare gå ned hit. Det neste battlesplass her. Ok. At least I got some legs, short stuff. Hold set på den, press B for a powerful, et eller annet bakey. Jeg så ikke vanskelig. Men det basically... Kan jeg gjøre det? Det det. Jeg vet ikke om jeg har assignet Xbox-kontrollen min til å... Jeg tror ikke jeg har gjort det, altså. Ok, men da har jeg kanskje assignet deg til Xbox-kontrollen allikevel. Min feil. Der. Det var det vi skulle gjøre her. Så easy. Det easy. Jeg tror ikke jeg har lært å klatre enda, har jeg det? Nei, jeg har ikke det. Jeg må faktisk lære det, da. Det veldig teit. Du må lære alt. Du må lære å dykke også, tror jeg. Nei, men jo, håper du ikke er redd for høyder. Jeg ikke fortell meg om flying. Ikke ennå. Banjo, hopp inn på et tre, og så bruker du kontrollstikken for å klatre opp eller ned. Så easy er det. Ja, rett der borte ser du at det dem vi skal ha tak i. Vi må klatre opp i det treet for å få tak i honeycomb-pisen som ligger der oppe også. Tror jeg... Var det... Det var helt annet i fosset, jeg husker ikke. Jeg tror det bare var et ekstra liv. Så derfor så skal jeg også bare skille den. Vi må komme oss inn i fossen her. Skal vi se her. Og det her trenger konsentrasjon. Og det var en sånn bit der også. Og så er det ekstra livet. Åh, vi fikk da ikke det altså. Jeg husker det bare fra min barndom at den var der altså. Bare komme oss opp. Det er den raskeste måten å komme seg opp igjen på. Har jeg funnet ut. Du må bare hoppe hele tiden. For svømmingen går for tregt, egentlig. Svømmingen går veldig tregt i banjo. De gjør det. Og vi skal bare rulle ned deg. Sånn, veldig kjøpt. Her har vi egentlig allerede vært. Det vi mangler nå er vel å kunne svømme, dykke. Må man lære det, eller? Man må faktisk lære det, ja. Så teit. Hvor var det den midvarpen var? han tror jeg faktisk er ved starten, er det ikke? Nei, det har man lært å klatre av. Her tror jeg vi lærer å dykke. Her er det, vet du. Fancy learning to swim, yeah. Sounds difficult. Vi skal lære oss å svømme. Another basic moves. Move off the top of the spiral mountain and I tell you what to do next. Ok, så det her er det siste vi lærer. Altså, dykkinga er det siste vi lærer. Der var vi under vannet. Vi... Oi. Sånn var det man... Går fortere. Vi må bare finne et... Det er et sånt hull inni spørremåten her. Ikke på den siden her. Jeg tror det neste her. Nei, ok. Rundt her kanskje. Der ja. Der har vi biten som vi skal ta i. Åja, der fikk vi faktisk et nytt ny honeycomb. Som da er livet til banen, ja. Men vi kommer oss ikke opp her, da. Hvordan? Der ja. Her er inngangen til Spiral Mountain. Jeg bruker alltid denne snarveien her sånn. Jeg vet egentlig ikke om det er snarveien, men jeg gidder aldri å gå rundt. Så jeg hopper opp her. Enkelt og greit. Jeg gidder ikke å gå rundt, for jeg er lat. Og da er vi oppe i Spiral Mountain her, ja. Well done, guys! You're ready to tackle the witch now. We sure are. Show us the way, battle boy. I fixed the bridge so you can cross it and enter Gruntilda's lair. Thanks, Battles. Look out for me inside. Good luck.
Så vi fikk en liten lykke til der i hvert fall. Det jo, det veldig positivt å få et lykke til av battles. My man battles. Ok. Nå vi inne I Gruntilda's lair for første gang, og vi får en ny cutscene også, by the way. Her hun fanget da. Hun fanget inne I denne skumle maskinen. Let me go, you fat hag. My brother will come and kick your butt. Oh, there are many dangers in my lair. Det sant da. I'm tired of being an ugly witch. Yes, Mr. Scrunty, powerless is on. Banyo, hjelp! Ja, vi skal hjelpe deg, Tudy. Bare chill litt inne I maskinen der, så... Hvis du chiller der, så kommer jeg. There the fun begins. My tricks and traps will see who wins. Yes. Og før vi avslutter denne første episoden, som da første episode liksom Spiral Mountain. Det jeg tenkte. Vi tar en verden I hver episode, det jeg egentlig har tenkt. Hvis ikke vi sliter veldig I en verden nå da. Må kutte den opp til to episoder. Men her I hvert fall puslespillbiter, som vel, det det Banjo på en måte samler. Han samler gullpuslespillbiter, og Mario samler stjerner. Men, det litt epik å ta de her. Bare se nå. Først forklarer han hva det men... Nei, den der, altså, klassiker. Den klassiker. Men det som greia da, puslespillbiten her sånn, de fungerer på en sånn måte at man kan gå bort hit. Hvor man, holdt jeg på å si, ser puslespillet her, og du ser det mangler en bit. Du skjønner ikke en dritt, wow, det mangler en bit. Wow, du må et eller annet, ja. Det forklarer alltid Banjo, det litt slisomt innimellom. Selv, for jeg har spilt spillet selv, jeg vet hva det går ut på, slutt å forklare. Jeg hadde tenkt å forklare det. Ok, så det vi gjør at vi, oi, nå gikk vi ut da, jeg trykket på feil knapp. Man gjør sånn. Puslespill. Og da åpner verden seg, ser dere. Det en Mumbo's Mountain. Første verden. Men Mumbo's Mountain, det får faktisk bli i neste episode, folkens. Så dere får trykk på liker og trykk abonner hvis dere vil se mer Banjo. Det håper jeg faktisk at dere vil se, for dette et spill som jeg koser meg veldig med å spille. Så jeg ser dere neste gang, folkens. Vi ses. Ha det bra. Here we go!